Nå skal vi endelig smake på den fine fangsten vår. Sånn, er dere spente nå? Ja. Jeg tenkte at vi tar en liten smakbit med en gang. Ja. Da kan jeg ta av de grønne bladene. Sånn, og deler vi den. Se så fin og hvit den inne, ja. Hva synes dere? Det smakte veldig kålrot, ja. Synes dere det var godt? Ja. Mm. Og så var den saftig. Ja, den var veldig saftig. 10 av 10. 10 av 10! Det er supergodt! Jeg tenkte at vi skulle ta og skjære opp noen staver av disse fine neppene. Ja, det blir kjempefint. Har du lyst til å pynte med noen gullerøtter også? Ja. Den norske gullerøtter i sesong er altså så godt. Og sammen med gullerøttene og nepa så har jeg laget en dipp med rømme og urter. Liker dere det? Ja. Sånn, der. Har du lyst til å ta med den ut og finne plass i sola? Ja. Og så skal jeg lage noen gode gullerøtter til dere i mellomtiden. Ok, kos dere.